Come on, Elias! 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 Come
やだー、第2ストライク。Nå kom forbi, da må vi ha en situasjon. Bra, Nico!
Kim, bak! Kim, her! Emir! Slå! Ligger rett! Marius, bare ligg der du! Bare ligg der! Er det mulig? Niklas, få noe trym til å legge inn ballen der ute. Han ikke kommet til her for å trikse. Passer bra nå. Det
Fantastisk, Lassen. Takkis. Alt det til sånn hvis vi setter den i gang, det noe. Ja, det er skulderen.
spør om han ferdig. Chris! Ferdig, eller? Marius inn i midten, Nikolas, litt lavere.
Ja. Jeg drar på midten. Sentral på midten sammen med Emil. Jeg er ikke mål, 10. Jeg er alene. Marius, bare hold deg litt sentralt på oss, sånn at du tar de to stopperne. Så alle sammen på høyre siden på veien. Kan ikke score rett frem. Prat sammen nå! Start ute, Ole! Finne folk, Stabæk! Hei! Må vi vakne, Kama! Deilig! Hulén, han må inn igjen når vi slår! Vær litt samlet! Neste! Og så kommer det. Kom på!
Thank you.
deg. Ta med armen! Bra, Nico. Dommer, har du lagt til noe, eller? Er vi ferdig da? Hei, Jule. Bra det! Bra, Nico! Tillegg har du. Hvor mye tillegg? Siste kilo. Takk. Emil, bare slå! Bra, Gustav.